det spesielle med denne boka er at den kombinerer kunnskap om tekst, kommunikasjon og grammatikk. Alle som underviser eller har undervist i engelsk har sikkert opplevd at elever kommer og spør hvorfor de bare har fått 4 når de ikke har noen feil i oppgaven. Da får man som lærer problemer med å finne terminologi og forklare eleven hvorfor dette ikke er så bra. Og her prøver vi å komme med redskaper, altså strategier og terminologi, som gjør at eleven og lærer i fellesskap kan jobbe med tekstforming. Kunne forstå teksten i en sammenheng og kunne sette opp tekster som er litt mer sånn, ikke bare på det basiske engelske, da. En av de viktigste tingene i den nye læreplanen er at elevene skal bli bevisst hvordan de bygger opp tekster, hva som kan gjøres bedre både på setningsnivå og når det gjelder tekster. Og denne boka gir da muligheter til å øve på disse ferdighetene gjennom et helt år før man kommer til eksamen. Vi har blant annet skrevet om selvevaluering, hvor elevene får mulighet til å jobbe med en tekst og sette karakter på forskjellige aspekter av den teksten. Ikke bare setningsgrammatikk, men hva slags sjanger det burde ha vært. Boka kan brukes på VG1, VG2 og VG3, og en av grunnene til det er at det er differensierte oppgaver, hovedsakelig på 2 hovednivåer, og i tillegg så er det oppgaver på nett til alle kapitler. Jeg tror at elevene gjennom Exploring English blir mer motiverte til å jobbe systematisk med egen språkbruk.